I'm ready. Da skal vi sette ut for å finne smaken av Piemonte. Ja. Så du må være her for å kunne lage akkurat denne osten. Geitene på vei inn for å slappe av. Åh, dette er nøttet i verdensklasse. Råvarene er fantastiske. Altså, den lukten som er her nå, det er som å stupe ned i skogen. Ja. Det er et skattekammer av mat i dette bildet. Hva finner du bare i Italia, altså? Og så lager vi Nutella. Dette er eneste gangen vi kommer til å ha mulighet til å gjøre det. Fantastisk, ja. Flott. Chin-chin. Hvit trøffel. Helt sinnssykt. Herregud.